Klokka er 7:50. I går så fikk jeg flytta noen bolampeting inn på kommoden her, så jeg kan få litt lys. Så da kan jeg starte vloggen innimellom før jeg i det hele tatt har stått opp. Det er litt moro. Jeg har gjort det før, men jeg har bare ikke hatt det lyset her inne på en stund. For det har stått på gjesterommet. Jeg tror det var fordi at hvorfor sto det? Det ble flytta inn der, for gjerne la han sove der inne i hvert fall. Jeg husker ikke om det var noen Guro sov der, eller om det var noen pappa og Elena bodde her i jula, så han ble flytta inn der. Men nå har jeg flytta han tilbake igjen i hvert fall. Jeg har tatt opp en kyllingfilet og en av disse små posene med smårødskinke som jeg frøs ned for litt siden. Så jeg skal lage meg omelett til lunsj i dag, så da hadde jeg lyst på smårødskinke i. Kyllingen skal jeg bruke før jeg skal lage meg pizza til middag i dag av en av disse boksene. Du får vel egentlig 4 små pizzaer, tror jeg det er. Ja, 4 porsjonspizzaer. Jeg tror jeg kommer til å lage 2, og så legger jeg 1 i fryseren og spiser 1 i dag. Og så tror jeg skal lage 2 scones. Det eneste er at det er annerledes hva du trenger i dem når du skal lage scones. Jeg vet ikke om jeg skal prøve å dele melpakka, eller om jeg bare skal lage en sånn som pizzaen, og så gå ut ifra at det fortsatt blir spisbare scones. Eller så kan det hende jeg lager 2 pizzabunner til, og så legger jeg dem i fryseren uten fyll på. Jeg fant et gammelt bilde av meg og Guro som vi har framkalt av en merkelig grunn. Jeg vet ikke hvorfor vi har framkalt det, men jeg tar vare på det. Jeg fant også en bok, 10 Minute Makeup, 50 Step by Step Looks from Fresh and Natural to Catwalk Chic. Jeg lurer på om jeg skal legge den her ut på salg på Tice. Jeg tror ikke det er noe jeg og Guro trenger lenger, så jeg tror jeg skal prøve å få solgt den. Og så ble jeg veldig, veldig fornøyd, for jeg fant den skriveboka her. Den har jeg hatt i mange, mange år, men inni her så har jeg skrevet sitater som jeg har lyst til å huske på. Det skal ikke bare være sitater inni her, men det er en bok som jeg skriver ting som er viktig for meg, ting jeg har lyst til å huske på stæsj. Jeg har lurt på hvordan er den. Se her, det lønner seg å rydde. Rydder i bokhylla inne på gjesterommet, for det er her jeg skal ha alle kokebøkene mine, tenkte jeg. Så nå har jeg fått tatt første hylla, satt inn noen av bøkene. Jeg og Guro skal gå gjennom dem og se om det er noen vi ikke skal ha, så vi kan selge dem. Men det vil jeg gjøre sammen med Guro, for det her er ikke bare mine bøker. Vi har en Disney-kokebok, Fairytale, Baking, tror jeg det står, en Jamie Oliver. Alt du trenger å vite om egg, den fikk vi av pappa en gang i tida. Naomi Smart, som er en YouTuber. 365 måltider. 2 av Row, eller Nerdy Nummies. Resteoppskrifter. Ask Cookbook, den her er litt morsom. Ask er en italiensk restaurant i London. De har så utrolig god mat. Jeg tror kanskje ikke jeg noen gang har vært i London uten at vi har vært på Ask. I hvert fall én gang. Så fant jeg ut det at de hadde kokebok, så jeg kjøpte den. Så den her må jeg prøve en oppskrift fra snart. Jeg har lagd ting fra før, men kanskje vi kan ta dem i en video eller en vlogg eller et eller annet. Så har vi Friends kokebok, Harry Potter kokebok, sushi, fattig student. Her er det et par som jeg ikke vet om vi skal beholde. Og så har jeg lagt bare 2 veldig tynne bøker oppå her. Så da fikk jeg ordna 1 hylle. Og da er det bare å fortsette, da. Klokka har blitt 10:30. Jeg har holdt på inne på gjesterommet i snart 1½ time, faktisk. Og har kommet et godt stykke på vei. Føler meg fornøyd med innsatsen så langt. Nå skal jeg ha litt mellommåltid, holdt jeg på å si. Så jeg tenkte jeg skulle lage meg en smoothie. For det er litt tidlig å spise lunsj nå 10:30, syns jeg. Og så skal jeg bare fortsette på gjesterommet. Det er den store oppgaven i dag. Jeg tror jeg skal få satt på en vask og rydda litt på kjøkkenet, fordi at her har det blitt litt sånn smårotete, da, vet du, på grunn av jeg tømte skap og sånn i går. Så det er egentlig det jeg bare driver og skal fikse opp i dag, er å få ordna det som ble litt rotete i går på grunn av jeg flytta skapet. Men jeg er fornøyd med alt jeg har fått gjort hittil, og jeg har jo resten av dagen. Jeg må også få redigert ferdig den videoen i dag. Smoothien i dag består av noe av denne frosne fruktpakka som jeg har.
en hel haug med spinat. Jeg har virkelig mos det sammen for at jeg måtte ha plass til jordbæra. Jeg har ikke noe banan oppi her i dag, fordi at de bananene som jeg kjøpte i går, de er fortsatt ikke helt modne, holdt jeg på å si. Så da bare tok vi frukt og spinat i dag. Jeg må huske å ha i vann da, det holdt jeg på å glemme nå. God morgen, det er lørdag. I dag så skal vi på middag til svigers. Middagen starter 5, men vi skal være der 4. Vi har litt å ordne før det da. Jeg skal få satt på litt vask og skal få tatt meg en dusj. Nå har Petter lagt frokost, så nå skal jeg ut og spise frokost. Sitter inn på vaskerommet, for jeg prøver å finne ut hva Mikkel skal ha på seg på middagen i dag. Så jeg tror jeg har gått for denne stripete bodyen fra Cubus. Også denne buksa fra Dollar Store. Også lurer på om jeg skal ta denne søte jakka utenpå. Det pleier å være ganske varmt hos svigers, så jeg tror ikke han kommer til å trenge det hele tiden. Det er jo ganske søtt og antrekt da, synes jeg. Jeg fikk tatt oppvaska og ordnet på kjøkkenet. Har bare de kjelene her som ligger og tørker. Nå skal jeg lage meg litt lunsj. Jeg skal lage meg omelett. Så jeg har blandet egg, melk og svart pepper, hvitløk og litt grøssløk. Så skal jeg ha litt sopp som jeg kuttet i små biter og den skinka oppi. Vi håper det blir omelett. Det er det jeg skal prøve på i hvert fall. Men som hvis dere har følt oss en stund, så vet dere at jeg er veldig dårlig på å steke omelett. Det blir som regel eggerøre, men vi gjør et forsøk. Jeg håper kanskje at det skal hjelpe, for jeg har en mindre stekepanne. Den her er en sånn liten en som jeg kjøpte på IKEA. Så kanskje det hjelper litt, for da blir den ikke så stor. Det var ikke bare nå heller, men det gikk mye bedre enn det jeg gjort tidligere, og jeg føler meg veldig fornøyd med resultatet, så nå skal jeg spise litt omelett, mens jeg redigerer videre på videoen jeg startet på her om dagen. Forhåpentligvis så blir jeg ferdig med den nå, ja, om ikke sånn kjempelenge, den er ikke sånn mega lang, så da går vi for å bli ferdig med den før vi jobber videre på gjesterommet. Klokka er 10:50, og jeg har blitt ferdig med å redigere videoen. Det tok meg cirka halvtime eller noe sånt nå vel. Men da er den klar. Jeg lurer på om jeg bare skal sette i gang og redigere bloopers-video nå, som skal ut på bursdagen vår, altså til onsdagen. Fordi det er neste videoen som jeg trenger å redigere, så kanskje jeg bare skal begynne på den nå, og så kan jeg heller ta en pause og gjøre litt på rommet etterpå. Nå har det vært fullt kjør her. Først så kom pappa innom, for han hadde kjøpt vaniljestang til meg, eller vaniljestenger i Sverige. For det er billigere der, og jeg skal prøve å lage min egen vaniljeekstrakt. Han var og leverte det, pluss at jeg fikk en gave som jeg skal vise dere. Og så, mens han var her og egentlig var på vei ut døra, så kom nivøen og nesa vår innom, med da søstra til Petter og foreldra til Petter ikke langt bak, så de har vært her. Mens de har vært her, så måtte jeg gi Mikkel mat og prøve å få han til å sove. Etter 20 minutter med lek i senga, så har han nå sovnet. Så jeg fikk jo ikke prate så veldig mye med dem. Men vi skal jo til dem etterpå igjen. Så da får jeg prate med dem da. Nå skal jeg se litt på Acre Homestead i cirka en halvtime. Så skal jeg og Petter Havars og lunsj, og så skal jeg få tatt meg en dusj. Dette var gaven jeg fikk av pappa og Lena. De har vært i en tur i Estland, og da har de kjøpt meg et sånt stort sånn diamond painting-bilde til meg. Og det er av London. Har du sett noe så fint? Så det her gleder jeg meg skikkelig til å holde på med. Når jeg skal gjøre det, spør meg ikke. Kanskje jeg må vente til Mikkel begynner barnehagen, for da har jeg dagene for meg selv. I hvert fall en liten periode, så da kanskje jeg kan holde på med sånne ting. Men jeg gleder meg veldig, og det her tror jeg kommer til å ramme inn etterpå. Holder fortsatt på gjesterommet, men jeg har funnet et par ting som var morsomme å finne, men så fant jeg en ting som jeg bare klarer ikke helt å sette ord på hvor mye det har betydd at jeg fant det. Så måtte jeg to CD-er, folkens. Word of Mouth-CD-en til The Wanted. The Wanted er jo en av favorittgruppene mine. Og så synes jeg det er litt kult at jeg fant det nå, fordi at han ene i bandet døde jo av kreft for en måneds tid siden. Skal vi se. Det er ikke så lett å gjøre dette her med en hånd, da. Og så fant jeg også CD-en til Shane fra Westlife. Jeg vet ikke helt hvor jeg skulle fått hørt på CD-en hen. Når jeg tenker etter, så lurer jeg på om mamma har CD-spiller i bilen. Kanskje Guro som har CD-spiller. En eller annen tror jeg har CD-spiller i bilen, så kanskje de har lyst på det. Så fant jeg et sånt bildegreie som jeg og Guro har tatt på Madame Tussauds. Jeg vet ikke når det her var en gang. Hvem vet hvilket år. Så
skal vi se. Jeg tror ikke det, nei, det står ikke på heller. Så hvem vet når det var. Jeg fant også den button-greia min som jeg hadde i utrykningslaget til Kristine, var det vel, som vi gikk med de her. Tror jeg, hvis ikke det var Guro sitt. Nei, jeg tror det var Kristine sitt. Men det jeg fant som betydde så utrolig mye, er det kortet her. Det er 30-årsdags... Hvorfor vil du ikke fokusere? Det er 30-årsdags bursdagkortet mitt fra bestefar. Hvorfor det betyr så mye at jeg har funnet det, er fordi at jeg har snakket med mamma om det, jeg har snakket med Guro om det. Jeg snakket om det at jeg kunne egentlig veldig godt tenke meg og så hatt navnet mitt tatovert. Og jeg vet at det her høres rart ut, men hele poenget var at jeg hadde lyst til å tatovere navnet mitt i skriften til bestefar. Men så trodde jeg ikke det at jeg hadde tatt vare på noe bursdagkort eller noe sted der han har skrevet navnet mitt. Men det har jeg. Så hvis jeg bestemmer meg for at jeg kunne tenke meg det, så har jeg nå at han har skrevet navnet mitt, så jeg kan få tatovert det. Jeg var også litt inne på om jeg skulle tatovere bestefar, men det er kanskje litt rart å tatovere bestefar, men så samtidig så er det jo rart å tatovere navnet sitt også, men det er jo betydningen bak, og det å ha det i skriften til bestefar som betyr noe. Så jeg har ikke helt bestemt meg om jeg vil da Pia, eller om jeg skal ta bestefar, men jeg har nå skriften til bestefar, så nå skal jeg legge det kortet her på et lurt sted, sånn at jeg har det til jeg bestemmer meg. Produktiv i dag. Nå er bloopers-videoen ferdig redigert også. Som dere ser her, her ser dere det nydelige screenshotet som kommer til å være til videoen. Jeg har vært i dusjen. Klokka er nå 3:30. Mikkel sover fortsatt. Han har sovet over 2 timer. Dette blir den eneste luren i dag. Det er greit at han får seg, at han sover så lenge som han da tydeligvis har behov for. Så vi får bare dra av gårde når han våkner og får skiftet og sånn. Ikke det beste lyset her, men det går bra. Klokka er snart 4. Jeg tenkte jeg skulle begynne på middagen. Det er jo den der greia her. Så jeg må ha 2,75 dl vann og 0,25 dl matolje. Blande ut den. Tenkte faktisk jeg skulle sminke meg litt i dag, bare for å kjenne hvordan det føles. For jeg hadde lyst til å prøve ut denne brow gel-tingen som vi fikk i den siste goodieboksen. Og så har jeg jo også maskaren jeg bruker, som er en Benefit Bad Girl Bang maskara. Og så fått en goodiebox. Og så Lottie London AM to PM eyeliner. Den er brun, noe som jeg synes er veldig... Jeg vet ikke, dere ser jo ikke det. Noe som jeg synes er ganske kjekt, fordi svart kan gjerne bli sånn... Det blir litt hardt på øya. Jeg skal også ta på meg litt leppomade. Og så må jeg også føne håret. Jeg skal gjøre det først. Og så skal jeg smøre meg inn med Simple Rest and Reset 24 Hour Hydrating Gel. Også fra en goodiebox. Jeg har lagd 2 pizzaer. Jeg må bare strø på osten. Pizzasausen er en hvit pizzasaus som jeg kjøpte på Holbart i går. Så jeg har bare smørt det utover. Jeg har fortsatt 2 stykker igjen som jeg skal bare ta ut til. Prøve å kanskje få dem litt rundere enn dette da. Men som jeg skal legge i fryseren, så jeg har skrevet lapper til. Jeg vet hvordan jeg skal steke dem og sånn jeg skal bruke dem. Nå skal jeg ta på ost her, og så skal jeg steke dem. Den ene skal jeg spise til middag i dag, den andre legger jeg ferdig i fryseren. Fordi jeg hadde nok kylling til å lage 2 pizzaer, så da bare fryser jeg ned en som er ferdig. Og kanskje jeg tar med den og gir den til farmor i morgen som hun kan ha i fryseren. Sier nå ha det bra og takk for i dag. For nå fra Mikkel våkner så er det full go go go. Så tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen. Jeg vet ikke om Guro har snakket om det, men jeg skal redigere vloggen i dag, fordi Guro og dem skal jo bort til foreldre til Petter på middag, og vi har også blitt enige om at vi avslutter vloggen før de drar dit, så jeg rakk ikke å vise dere den ferdige middagen, men derfor så sier vi god, vi sier god natt, men det er jo ikke god natt, vi sier takk for i dag i hvert fall, så vi håper dere har hatt en kjempefin lørdag, og at dere får en fin søndag, og så snakkes vi i morgen.